Torba og Inge, velkommen tilbake til neste episode. Vi er tilbake igjen i garasjen. Vi har vært borte et par uker. Og ja, det har seg sånn at jeg har fått min tredje sønn. Og han er liksom en nyfødt liten baby på 7 uker gammel i dag, faktisk. Så det vil si at det tar mye tid. Og det er ikke alltid jeg får tid til å gå ut i garasjen. Men det fine nå er jo det at vi har en garasje til jetten, så den kan stå inne. Hvor mye jeg får skrudd på den i vinter, det er jo et godt spørsmål. Men for det er en ganske åpen og luftig garasje det her. Det er kaldt når det er kaldt ute. Så ja, i så fall må jeg prøve å få tettet igjen litt her og der. Sånn at de aller største hullene i veggene i garasjen og sånn er tett. Og så kjøpe en sånn her sånn dieselvarmer eller noe sånt, som kan stå litt rett på utsiden av en av disse dørene jeg har. Og så blåse varme inn i garasjen. Det er jo en mulighet, men ja. Hyggelig å se deg tilbake igjen på kanalen og denne videoen her. Jeg håper at du følger med til endes. Nå skal jeg prøve å demontere mer på jetten. Jeg tror jeg begynte på frontruten forrige gang, og jeg er veldig redd for å sprekke den. For jeg hadde veldig lyst til å bruke den om igjen, i stedet for å kjøpe en helt ny igjen. Det hadde vært litt kjipt. Så jeg lurte på om jeg kanskje skulle begynne med understellet og hele bærebroen under fremme, og prøve å få det av. Så det blir spennende å se hvor fastrustet det er. Det ser ganske rustent ut egentlig når jeg står og ser på det her. Så ja, det blir spennende å se hvordan det kommer til å gå. Som dere ser, så er det ganske åpent opp i taket her. Det er jo egentlig bare vel og bra, for da blir det godt luftet her. Men det er også hull her, som du bare kan se rett ut til naturen. Yes. Også egentlig hele nedover og hele bortover hele garasjen her. Du ser der borte også, så er det hull. Og så er jo det selvfølgelig litt glippe i garasjedøren og rundt denne inngangsdøren, som er, der er det litt glippe. Og så har vi selvfølgelig alt dette tomrommet som er her nede. Jeg vet ikke om jeg viste dere, men det er en ganske stor garasje der. Det er jo i hvert fall 3 båser bortover. Men under de båsene så er det faktisk rom. Det er ganske freaky. Jeg kan ta dere med på en litt sånn her Kong Halvor type tour av hvordan det ser ut under garasjeanlegget her. Og det, jeg tror faktisk jeg må ta frem noe lommelykt. Da ser vi litt bedre. Ei. Det er ganske sykt. Oljekannene, og her er et lite lagerrom. Her er det noen lagergreier. Så kommer vi bare inn til et rom. Jeg må bare passe på at jeg ikke går rett inn i edderkopp. Eller kattedrit. Det er jo litt stilig da. Det er jo helt der opp til garasjen. Her inne har vi en gigasvær gammel kompressor. Og så har vi enda et rom her. Med masse greier. Skap og ja. Her er noe kjøkken. Det ser ut som kjøkkenskap. Sykt.
Sykt. Det er ikke noe gøy å gå ned her på kveld, for å si det sånn. Jupp, sånn ser det ut her. Det har vært i bruk en gang i tiden. For sikkert en 5-6-7-8 år siden. Og så har det egentlig bare forfalt spess. Og det er bra freaky her på kveld. Jesus Christ. Men det blir jo som sagt da ganske kaldt her når det er vinter. Og det er jo hulrom og hull og alt mulig alle veier. Og da er vi oppe igjen til garasjen. Hvis vi går ned igjen her til det andre hulrommet, som er liksom under bilen, så er jo det liksom min lagringsplass her nede. Her er jo faktisk også, jeg har bare stengt av litt, men det er faktisk en dør rett ut. Det går ikke an å komme seg noe sted. Det eneste du kan komme deg til, det er det rommet som er her. Det er et freaking rom her inne. Skikkelig nasty. Men det er en elv der, og den på en måte, ja. Så det går ikke an å gå, det er liksom, det er bare mur rett ned på den siden der. Det er bare mur rett ned, så den utgangen der, den kommer du bare inn til det rommet. Så det er ikke sånn farlig for fokus. Det er ikke farlig for sånn at folk bare kan gå rett inn her. Det kommer rett og slett ikke inn. Så ja, det var den touren. Jeg hadde hatt litt lyst til å vise dere det lenge. Vi fortsetter videoen med å prøve å starte litt på bil. Jeg kjenner at det kommer til å bli litt tungt å begynne, men vi får bare prøve. Se om vi får av noen bolter i det hele tatt. You wait and see.
har jeg kravet en god del med å få av dette her dritet. Det var en god del skruer som var rusten. Kaliperen var ikke sjans til å få av spindelen. Bærarmen, den, jeg tror den går av. Jeg har bare prøvd en av skruene da. Der er en skru under. Under bilen også, men det er den som fester hele den her broen. For broen under, så jeg har ikke giddet å begynne å skru den av. Nå skal jeg teste disse her demperne. Coiloverne, om de er i live enda. Eller om det går an å skru på dem. Herregud, det er mye rustent. Og husk at bilen har stått i ganske mange år. Er det ikke her du skrur? Jo da, det må jo være inni der. Er det så gunky? Eller er det enda mindre Umbraco? Så liten Umbraco. Det er huleste. Det kan ikke stemme. Nei. Det er faktisk... Du tuller. Det er ikke en mellomting. Det bør ikke være lov. Spørsmålet om det går an å skru denne opp i det hele tatt. Det som jeg hadde tenkt å gjøre var å løsne denne ringen litt. Sånn at jeg kan... Og det skulle jo jeg kanskje ha gjort før jeg tok av spindelen, men nå er det for sent. Er den så veldig spennende? Jeg tror ikke de er så veldig spennende, skjønner du. Det virker så slakt. I så fall kan jeg skru av den oppe her. Jeg hadde ikke lyst til at denne skulle bare skyte av gårde og ødelegge alt jeg har. Jeg vet ikke hva størrelse denne mutteren oppå er. Sånn. Han er litt, men jeg tror ikke han er helt nede på. Vi tester. Ja, den er fin. Da var ikke han i spenn her som jeg var redd for. Kanskje han har en egen mutter. Her er det vi har fått av. Dette er da ene siden. Venstre side. Her har vi da en innfestning til bærearm. Men jeg vet ikke hvorfor denne her var bøyd. Jeg kan ikke forstå det. Klarte jeg å bøye den nå når jeg tok den av? Det var liksom, jeg brekte ikke på noen ting eller noe, så jeg forstår ikke helt hvordan jeg klarte det. Ja, som dere ser, det er en litt bøyd der. Weird, men ok. Her er hele bremsspindelen med bremser. Den, ja, det er ganske rustent. Denne hjulager er jo så vidt går ut. Nei, altså, jeg kunne jo bare begynt å kappe og klippe og styre på. Jeg må sikkert uansett bytte ut det meste. Denne slangen her så jo egentlig ganske fin ut. Det spørs jo hva jeg skal gjøre med bilen i fremtiden. Kommer det til å bli noe helt annet? Eller skal jeg sette den sammen sånn som den var? Det er, ja, ikke godt å si. Men i hvert fall, jeg sparer i hvert fall på de gamle delene. Og så ser jeg om jeg bruker det på nytt, eller ei. Demperen, det er jo en coilover, et senkesett, justerbart senkesett fra AP. Ganske billig greie, egentlig. Så for de som har fulgt meg veldig lenge på kanalen, så husker dere kanskje at jeg
at jeg installerte disse på bilen en gang i tiden. Det har jeg faktisk filmet. Jeg kan se om jeg husker å legge til linken til den videoen. Når jeg var mye yngre og hadde akkurat kjøpt denne bilen. Og det var mye mindre rust på den, fy flate. Så ja, de er jo fungerende. De er faktisk godkjent for både 1,8 og GTI og G60. Så disse demperne her kan du faktisk bruke hvis du vil ha hissigere motorer i denne bilen. Altså av de variantene som allerede finnes. Driv aksling. Ser jo ikke forferdelig ut, men alle foringer, nei, alle sånne mansjetter og alt ser hel og grei ut. Så jeg setter det til side, og så ser vi om vi får bruk for det igjen. Og ja, episoden er selvfølgelig sponset av Maria Sandberg. Da gjenstår egentlig bare den andre siden også, å skru av. Det er jo akkurat samme prosessen. Så jeg gidder ikke å vise dere det en gang til. Det er det jeg rekker å gjøre i dag. Det begynner å bli kaldt ute. Og det begynner å bli mørkt. Ikke det at jeg har et problem med det her inne. Fy flate, jeg har kjempegodt lys. Ja, det går et par timer å skru bil, for å si det sånn. Sånn som jeg satt fast enkelte steder der, så sliter jeg vel like mye på andre siden. Så da får vi se da neste gang om vi får tatt av det som er i midten, nede. Bærearm, bærebro, hva kaller du det? Ja, et eller annet, det som er i midten her. Yes. Men da takker jeg i hvert fall for at du har sett på videoen. Det var mega hyggelig. Jeg håper at øyeballene dine har kost seg masse. Og så snakkes vi i neste video. Da får jeg håpe at jeg har klart å få av litt mer, eller får av litt mer av fronten. Vi har fått heist opp bil, vi har fått av dempere og bremsedeler, i hvert fall understellet på siden. Og så får vi se om vi klarer å få av resten neste gang. Superb! Ha det! God natt!